Inger Grete Lia Stålesen, da er vi på Søgne stadion, og her foregår en fotballkamp. Det er vel Mysa som er i gang igjen her i Søgne, tenker jeg. Ja, Mysa er her. Mysa er her. Og vi er veldig glad for at vi endelig har klart å få det til igjen, at de kommer opp til oss. Det er noe vi ser frem til. Og de kom når? De kom på søndag, og skal nå være til reise tidlig lørdag morgen til Norway Cup i Oslo. Og hva har de gjort i den tiden de har vært her? Vi begynte jo da med grillfest under noen presenning, for det regnte jo litt på søndag kveld, men det var, stoppet ikke gleden, og vi hadde det kjempefint da. Så var det mandag, hadde de litt trening, og så var vi på politistasjonen i Kristiansand, hadde omvisning, og så var vi på kino og fått gratis billetter av direktøren der. Men politistasjonen i Kristiansand, hvorfor det? Jo, for det var sånn i 2005, så hadde jeg med meg de to guttene som bodde hjemme hos meg. Og siden det da er politi, så tog jeg de med, for jeg vil vise dem at politiet i Norge er litt forskjellig fra det de fortalte politiet var i Kenya. Og de var veldig redde når vi gikk inn, men veldig fornøyde når de gikk ut, for de hadde fått is av vaktsjefen. Men de bor vel et sted, eller? Hvor mange er de som er kommet egentlig? Vi er 19, det er 16 gutter, og så er det en frivillig leder. Og så er det NK-en til direktøren, og så er det treneren. Og de bor hjemme hos oss da, i vertsfamilier. Helst i familier der gutter 16 fra Søgne spiller, sånn at de har noen som er like i alder. Men også hos oss som er i komiteen da. Og det ser jo veldig ut som de trivs da. Ja, men det gjør vi jo. Og vi har spurt dem hvordan de har det. Og i går var vi jo i dyrparken og fikk sett mange dyr, norske og afrikanske. Og så var vi i Badeland etterpå, og de synes jo det var kjempegøy. Kan du fortelle veldig kort litt om bakgrunnen for Mysa? Altså Mysa er jo en organisasjon for ungdom av ungdom. Altså de må gjøre noe selv for å få noe tilbake. Og de er enorme når det gjelder frivillighet. De plukker søppel, og da snakker vi om for å rødde løkker så de klarer å få spilt litt ball på noen grasshuster og sand og stein. De har også en dansegruppe i tillegg til fotballgruppa. Eller fotballgruppa, altså det er jo 26.500 ungdommer her. De er gode, har gode holdninger. De også jobber mot HIV/AIDS og har informasjon. De også hjelper i et ungdomsfengsel, et barnefengsel der nede, som de går opp og hjelper med litt mat av og til, og synger og danser for dem. Hvordan klarer de da å plukke ut en 17, 18, 19 stykker som får lov til å komme til Norge? For å komme til Norge, og for å komme på den lista da, for å bli tatt ut, så må de være gode til å spille fotball. De må plukke søppel, og de må ikke minst ha gode holdninger. For de representerer Kenya, det får de beskjed om før de kommer her til. Og da vil de at de skal være gode representanter. Selvfølgelig ønsker de å vinne Norway Cup og gjøre det best mulig. Så det med å være god til å spille fotball, det er jo viktig. Okay, Mr. Henry, you're here in Søgne for you've been two times before. Yes. Can you please tell us about the stay here in this county? I'll say that it's always good to be here. This is the second time I'm in Søgne, and we have very good host families that take good care of us and the boys, and of course it helps us prepare for Norway Cup. Because we are able to acclimatize to the weather, and you know, we learn so many things in terms of culture. But then we are also, this is the time when we get used to the Norwegian food. Yeah. And what do you think about Norwegian food? It's good, even though it's different from the local food we have in Kenya. But there are some similarities, like things like rice, like beef, you know. But then in terms of preparing us psychologically for the tournament, I'll say that Søgne is the best place to be. That's nice to hear, sir. And what about Norway Cup? What are your intentions? Are you planning on winning with your team? Norway Cup is a good platform for our boys because it connects them to the other young boys and girls from not only Norway but from the other countries all over the world. But then it also provides them a platform where they can start now playing competitive football. But the good thing about Norway Cup is that it's big and it's well organized. So there are so many things that we learn in not only playing football, but also learn in terms of organizing an event. When we go back home, we always use the concept of Norway Cup to organize our league and to also organize our tournaments. Yes. Okay, thank you very much. Have a nice day in Søgne. Thank you very much. Okay. Welcome.